tror Norge vinner VM i fotball. Norge ikke med i VM i fotball. Det som er viktig er jo at... Hvem vinner X-faktor i Danmark? Er du klar? Jeg er klar. Pappa. Det gjør... Rasmus! Til lykke med det, gratulerer med seieren. Rasmus! Jamie Talbot! Gratulerer! Markus. Place on Earth! Gratulerer! Dere har vunnet! X-Factor Danmark! Sol og Christian, dere vant X-Factor! Oliver! Gratulerer! Vita, gratulerer så mye! Hei! En gjeninne! Gratulerer! Sigmund! En mer, og Thomas! Oh my god!